Five, four, three, two, one. Five, four, three, two, one. He holds a gun against my head. Yes. I close my eyes and back. Who are you there? Vet du hva? Der traff du meg fra første sekund. Det var bare noe inni meg som bare... Og enda bedre er det at det er to her som ikke følger med det helt tatt. Så, litt bittert er det at Morten alltid skal slenge seg på, men... Du har en veldig fin klang i stemmen din, veldig fin tone, veldig rik tone. Du har en veldig spennende, fargerik tonekvalitet. Når det er sagt, så tror jeg at vi kan samarbeide ekstremt bra sammen. Og jeg tror jeg kan lære like mye av deg som du kan lære av meg. Og at vi kan utvikle hverandre til å bli et stjernepar. Ok! Fordelen din er at det er to helt forskjellige sjangere og type mennesker å jobbe med. Jeg vet ikke hva Martin kaller det han gjør i dag. Musikalsk? Ja. Nei, jeg er på topp. Vil jeg ha sagt. På topp? Pop, elektronika, housemusikk. Jeg sa topp, ja. Det var det jeg sa, men du ville ikke akseptere det. Jeg skjønte ikke hva du mente med det. Du har begynt å stjele den nå, du. Du kan bare slutte. Altså, Lene, hvis du skal være med på leken, så må du trykke på knappen. Jo, men nå skal jeg bare... Nå satt dere og diskuterte sånn dere imellom. Nei, for all del, de må bare fortsette å krangle. Det er fint, det. Det dreier seg om hvorvidt musikk rører ved deg, Ulrike. Ok, men da skal jeg bruke en av de få kortene jeg har mot Morten Harket. Jeg jobbet med Ingrid fra Highasakite før Highasakite. Jeg så det komme. Jeg ser det samme i deg. Ok, vet du hva? Nå står du tett opp til guttene. Kjenner du på følelsen? Ja, jeg gjør det. Ja, du gjør det? Ok, da skal jeg bare sette meg. Sånn.